Hvor skal vi gå nå, egentlig? Bare følg med. Rett fram. Jeg tror Tore er... Tappa vi! Å, du skulle hette Tore, for da kunne jeg sagt Tore er på sporet. Jeg har fått Markiplier. Bararipop! Bararapap! Shut up, mommy! I'm playing DayZ. Guys, are you friendly? No, you're not! Is this real life? Ok, la oss ikke spamme meg, tenk om det er en dude i nærheten, altså, jeg er dritredd. Men... Mom! I want a coke! Var det ikke noe av voice-chatten når alle sammen snakket, så hørte alle sammen det før, var det ikke da? Hæ? Og ikke sånn at når folk snakket i voice-chat, var det ikke sånn at alle hørte det da? Og ikke det min nærhet bare? Ja, ja du kan snakke i sånn group og side-channel og sånt, så du kan snakke globalt. Ok. Jeg husker jeg møtte en dude som drev og kjørte biler. Ja. Eller han skulle sitte på... Så snakket han sånn perfekt isk, og så begynte jeg å snakke isk med han, og så lo jeg meg her. Det skal være tre kraner også der. Det betyr du kommer til en plass. Språkkultur. Ja. Ja, da er det verst på elektro. Si isk, Benjamin. Isk! Du er på den der, så bare hva kaller det. Isk! Jeg begynner å bli dårlig, det er også litt fordi jeg forsøler det. Ja, på spillet? Nei, virkeligheten. Ja, blir forkjølet, ja. Jeg er frisk. Ta en tors lian og bli frisk uansett om dere er forkjølet. Ja, vitaminbjørner da. Vitaminbjørner er faen meg digg, altså, herregud. Faen, du tenker å overspise deg på dem, og det er faen meg ikke bra. Ja, du vet Andreas, det er han som går i 9. nå. Ja. Han spiste faen meg en hel sånn der... ja, hva skal vi kalle det? En hel sånn vitaminbjørn-greie på en dag. Ja, det skal vi be til solguden om å forlenge dagen, eller? Her er railroaden. Ok. Venstre fra deg. Sjokkalakka, unka. Vi tar sånn der, talk to the hand. Talk to the hand. Dun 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 dun. Det glitcher! Nå går det! Du vet da, tenk å gå sånn her hele tiden, sånn lent til høyre eller venstre. Å, fy faen, må jeg ødelegge ryggen helt jævlig. Det kommer til sikkert å bli en sånn her my back hurts og sånt. Kan du feede meg? Er det mulig å rulle når man ligger på bakken? Ja, du trykker E eller Q. E eller Q. Åja. Good. Guten Tag, min kjærlighet. Det som er jævlig heftig er at graset liksom blir trødende. Marius. Jeg vet, jeg har vært å stå på det. Marius. Hæ? Vent litt, hva faen er det som skjer? Vent litt, hvor ble det av Thor? Thor bare løp fra oss. Kom igjen med da vi ruller ned bakken. Marius, da så se på meg et øyeblikk. Å faen, det ble jævla lyst her. Marius, da så se på meg et øyeblikk. Ikke løp fra skjebnen din. Nei. Dere har mistet meg, har dere ikke? Nei, da vi så deg løpe inn i skjeven borti der. Den lille bussen der. Jeg drar fra meg, så er det tilfellet jeg er noen her. Smekken i alle dusker. Sett fyr på dem. Dere vil aldri finne meg! I set fire to the bush. Åh, der! Åh, jævlig, jeg skvatt litt. Jeg bare kom poppenes ut av en busk. Hæ? Øver jeg forbi Thor? Nei, jo. Her han er her. Kan du mate meg, Thor? Nå har jeg mistet dere nå. Nå, Thor følger kompasset sitt. Hvor i helvete er dere nå? Bare fortsett langs en sko... Jeg kan se deg, jo. Der er dere, ja. I helvete. Stars 4. Jeg mater på meg da, hvis det er bra nok for deg. Tusen takk, nå er ikke jeg sulten lenger, og så står det Stars 4 feeding you. Det kan jo brukes som tortur, da. Jeg skal torturere, vi knyter, vi tar håndhjelp av, vi får svide han til han dør. Ja. Svide til han spyr, og så drukker han sitt eget spyr. Mat, drikke,
Mat, mat, Og så begynner vi å sulte rett etterpå og tenker bare, oh fuck. Tenk å drukne i sitt eget spy, ja. Du, skal jeg si noe, hva da? Skal jeg si hva jeg kommer til å si da? Totally worth it. Det var sånn der, jeg så på... Så på TSM Snapdragon, eller hva faen han heter for noe? Han som jungler, vet du? Eller Mihail som jungler. Han så drev noe spill til LOL eller noe sånt, og så bare skrev han VURF i stedet for VURF, ikke sant? Bare VURF. Jeg hadde skrevet VURF, jeg da. VURF. BURP. Faen, jeg husker han fyren vi møtte midt i veien, han bare begynte å skrike til når ben stod stille og alt mulig, og alt han gjorde var å gi oss mat. Marius! My little magnum, my little magnum. Du er fyll nok. Ja, men du har ikke skudd i magnumen. Nei, jeg har ikke det. Den er min, stå stille. Det har jeg! Ok, greit, jeg, ikke... My little magnum, it has a bullet. Ikke skjøtt. And I got a happy trigger finger. Ikke skjøtt, ikke skjøtt. Hører du klikkingen, Benjamin? Ja. Dette er liksom det feilet versjonen til når Justin Bieber skal bli skjøtet på CSI. Bare sånn... Ja. Fuck. I got a bullet, I want to shoot you. Ho ho ho, ah! It will feel so good, my little gun. I want to shoot your ass. My little gun. And to you all share its bullets with me. Gutta. Dere vet den der Dragon Balls, den der over 9000? Ja. Det var egentlig over 8000, men den dubba dem til 9000, for det hørtes mye bedre ut på dubba versjonen. Vel, aldri tror jeg et menneske har tatt så rett. Altså, jeg har vært og sett den på japanske versjonen flere ganger, så når jeg ser den der over 9000, da tenker jeg meg, hva i helvete? It's over 8000! Ja, det går ikke, liksom. Nei. Men det er jo over 9000. It's over 9000. My dead body! Vent litt, da burde det egentlig ha vært bare sånn, it's below 9000! Ja, it's below 9000! Nei da. Help, help me, oh god! Ja, nå har du en støkk på hodet ditt, sikkert. Det tror du finner på nede. Hva faen var det du sendte til meg i stedet? Regino! Crash and... Nei. Bernstein and et eller annet. Jo, jo, det var altså det jeg parodi jeg fant, som jeg var egentlig ganske genial. Gutta! Vi er på Grecino nu! I want to eat something, Thor! Nei da! Faen, jeg er litt lærmere. Gud, stå i ro. Mamma! Mat! Mat! Feed me! Like one of your French ladies. Like one of your French... I will feed your balls! Paint me like one of your French girls. I successfully force-feed you. Force-fed. Hvordan kunne det ha gått gærlig? You successfully force-feed Bunny Bunny 98. It's Funny Bunny. It's Funny Bunny. Yeah, Funny Bunny 98. Du sa Bunny Bunny. Nei, han sa. Jeg sa Funny Bunny. Jeg vet, fuck det. Fuck logic. Kom her, gutta. Ok! Kom her, gutta. Gjør som meg. Ja, Benjamin blir med. Det var morsomt at du hadde fått momentum, altså du hadde begynt å rulle ned som en gærling, altså hadde du bare glitchet ut, føke 100 meter rett opp, og det var. Ja, det er da morsomt om man ble påvirket av rullingen, at man ble svimmel og bare var helt sånn drunk. Åh, Thor, han er så seriøs. Åh, ja, jeg... Jeg begynte å sprekke et stykke fra, dere. Maraton, Benjamin, kom igjen! Faen, du løper ifra meg. Det er for at jeg hadde fiststand oppe, hvis du skjønner hva jeg mener. Ah. Skal jeg nå igjen av den stakkars stor, ass, fy faen. Skal skyte deg i beina og brekke knærne dine, jeg mener. Brekke knærne dine. Gjør sånn som han ene i Naruto, han tar, ikke sant, det er en som står på kne. Og så tar han foten gjennom skulderbladet til han ene fyren, og så drar han bare hendene hans. Å, fy faen. Du, Thor, skal vi ikke gå og sjekke på loven, da? Sjekk på kartet og se om det er noe loot der, Thor. Det er masse loot der. Ok. Men Thor... Det er ikke nok. Nei, vi bare stikker til Airfield, så skal det være mat og drikke der også, og dessuten tror jeg vi har nok. Ja, ok. Ja, jeg har masse mat, så jeg trenger egentlig ikke.
Ja, det var som om alt ble plutselig mye lysere, det var jeg, eller noe sånt. You did see the light. Og jeg var... Det er rotten. Jeg tuller bare. Å fy faen, når jeg tenker over det, så trodde jeg nesten på det etter hvilket jeg var. Hva var det han sa på? Altså at han hadde gitt meg noe rotten mat. Hvor var det? Jeg sa sardin! Thor blir faen med alltid borte av den jævlungen. Thor, hvor er du? Vi er redde på veien. Jeg får opp inn i skogen. Det hjelper ikke mye. Jeg får rett og skråstrek over skogen! Kom deg ut på veien da, vet du. Da må jeg springe hele veien tilbake. Ikke si at du har ikke... Nei. Ja, nei, det var bare trær, da. Så jeg ser en sånn oransje skjorte her i sted, skal jeg... Skyte? Ikke skyte meg! Nei, men ta så stå stille et annet sted, da. Løp du rett over... Ok, jeg skal stå rett i skogen her, skal jeg stå stille, hvis dere faen ikke filmer... Ikke stå i skogen da, vet du! Jeg står i skogen! Ja, men står du i skogen som er på høyre siden av veien, liksom, eller sånn... Over veien vi nettopp løp over? Ja! Du kan ikke røkke og løpt opp dit, da? Jeg står rett foran airfield! Ja, da løper vi til airfielden, så møter vi to der bare. Jeg har ikke lyst til å miste deg, Marius. Nei. Du er mitt playtor. Ok, vent da, jeg skal stå på den veien! Gøy, da følger vi veien, for det er bra for føttene våre, så ha litt... Eller egentlig ikke, det er jævlig dritt å gå på asfalt. Ja, det er det verste. Deilig. Spesielt busvei også. Deilig å sykle, da. Ja, det er best. Det er jo egentlig sykler i DayZ og Arma og sånt. Ja, jeg har sett det, vi var så stilt. Det er så jævlig derp ut, ass. Marius, skulle du vente litt, eller mens jeg spiser? Ja. Ja? Antikibulator, backstab, shotgun ammo, pistol. Nice. Akkurat bare sinne i pistolen min, da. Ikke nice. Nei! Hvor er Thor? Hvor er Thor? Legg! Blir du legget til døden, ja? Jeg blir legget igjen! Til døden? Ja! Hvor er dere? Jeg tror du setter opp sånn der dead count på Espen, ass. Pling! Sånn der drinking game. Han har akkurat funnet seg alt på nytt, det var ikke akkurat noe artig. Nei! Nei da, vi tok det som en spøk, da. Positiv, jeg kan si meg, jeg knuser ikke PC-en. Du, Thor... Det er min PC. Kan du se airfielden? Ja, jeg står jo og ser på den. Nei, men herre min hatt, da må du ha løpt raskere enn en supernova. Ja, faen. Vet du hva, jeg skal stå opp på det her gjæret her, så dere ser en fyr står og flyter. Hva kan du vel så det, Espen, så du legger ham akkurat til siden? Nei, du, ikke risiker det, da devler du. Faen, jeg har jævlig lyst til å finne sniper, jeg. Nei, men, altså, nå står det ganske farlig. Hvis jeg detter nå eller glitcher noe nå, så dør jeg. Ja, men så ikke stå der, da. Jeg skal stå her, dere skal se meg! Jeg har ingen anelse nå over hvor Thor er. Ta frem pistolen, du begynner med. Vent nå litt! Jeg husker den, hva? Vent litt, jeg tror ikke jeg husker den, men jeg bare vil følge den. Er det riktig vei, da? Ok, la meg bare ta en liten titt. Be right back. And we're back again! Dette har filmet hele tiden siden vi møttes. Sær? Ja. Så mye bullcrap. Vi må ikke rulle ned den jævla nedover bakken. Ja, men det er du som alltid må bare springe og springe og springe og springe og aldri kommer til døra. Jeg tenkte bare... Jeg tror at hvis dette blir en episode, så blir det... Hvor ble Thor av? Ja. Hvor er Thor? Rett over den haugen her, Marius. Er det fylden? Nei, men jeg ser muren bortpå her. Du er 4 kilometer unna skjerm noe. Ta fram pistolen tilfellet, Benjamin. Eller geværet. Blir glant der nede. Ok. Nå skal jeg tagle til fatters. Nei, du er ikke langt under militærbasjen. Så hvis jeg tenker på kjernegarsk, så... Jeg har 5 kilometer fra byen. Er det den her du snakker om? Som du sa den... Nei, da, vi går vennlig. Ja, dette var en veldig server, dette. Ja. Se opp, var det det? Ok, nå ser vi sånn der diger... Står du oppe på en sånn kul, liksom, som ser ned på airfielden? Nei, jeg står på en liten stein-gjære, så det ikke er så høy.
Ok, det står C-O-A-H-E. Du har gått forbi den gjære-innhegningen og sånt, ja. Og Andreas akkurat var begynt å springe opp igjennom mot skogen, ser ut som. Ja, jeg vil ikke pegne ned i byen, for det er bare der vi er. Ok, Marius, vi er ganske heldig og fant en vei rett inn. Dammit! Ok, jeg er ferdig til airbasen bare da. Vent, altså, er det der hangaren er? Ja. Vent på oss der, for vi er innenfor flyplassen nå. Oh my god, Facebook er oppe! Fett av helvete satan, jeg har fått en sekk! Fin server det her. Sekken! Ja, men altså, han mister jo alt i sted. Det er sekken som er verst å bruke meg å finne på de her serverene. Åh, ja, men da tok jeg en 360-lag nesten. 360-lag, no scope. Der, der, hei, ja, gud, Thor jo! Hvor? Thor! Stå stille. Der er jævlig ungen. Jævlig ungen. Ser du en sånn jævla oransj du, da? Slutt og løp! Nå skal jeg kappa deg beina, så du ikke kan løpe lenger. Jeg ser hvor dere kappa beina mine og begynner å slepe meg rundt omkring. Ja, vi skal handcuffe deg, så skal vi kappa deg beina, så skal vi slepe deg. Nei, dere jo, dere er rett bak meg hele tiden, kan dere klage over? Nei, vi var så... Kom hit! Skal jeg hogge deg? Vent litt på meg, jeg må spise. Faen, han springer! Nei, jeg venter på deg, Benny. Det er hyggelig. Faen, duden min driver fortsatt å lage sånne... sønnelyder. Ja. Det burde gå bra. Jeg skal handcuff deg, for du kan handcuffe meg! Nei, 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 nei! Jeg stoppet, jeg bytte jo ikke engang. Først, nei, oi! Oi, gærske da, Marius. Jeg tok en sånn lag, så har jeg begynt å springe rundt i stedet. Ikke vits å begynne å springe nå, når vi er her. Første mann til hang... Nei, siste mann til hangaren er et råttent egg. Åh, se på Marius. Så håpefull for god loot. Det neste å grine over, nei, hva til da. Jeg kan si da at i går så sjekket jeg hele flyplassen, og jeg fant tre magnummer uten ammo, som sagt. Hva betyr det når den der gråe prikken bare går rundt og rundt og rundt og rundt? Det betyr at du holder space, eller at du har noe fast, liksom. Det er fyr vi kan ta det fra. Vanligvis bruker du å være på en full server, vi må gå og gjøre det. Det er litt der noen bak her. Hørte jeg hva jeg... Ja, spørsmålet er inne hvor du er nå. Nei, det er eneste spørsmålet som alle er. Ja, det er optikk. Ja, det er et våpen for det. Benjamin, du kan få optikk som du kan sette på riffa di, da. Å, det vil jeg ha, det vil jeg gjerne ha. Det er den inne. Er den inne der? Nei, jeg har den her, jeg har den her. Ja, det er et våpen der inne. Skal du våpen på hvert eneste hangar? Nei. Eller hvertfall en del. Der ligger den. Da offrer jeg... Hei, jeg tror jeg fant en ACOG. Skal vi se. Ja, vent litt, jeg fant optics. M68 Comp M2 Optic. Den her er våren. Hvor mye damage er den der borte der, da? Oh, nice. Faen, det er jo fucking scope i hvert jævla her, og jeg fant optikk ACOG. Ja, jeg fant her også. Men er den der damaged eller worn? Eller pristine eller noe? Den er badly damaged, så jeg kan egentlig bare kaste. Ok, da tar dere den her, den her er bare worn. Hvor var det dere fant pistolene deres egentlig? Fant dem i byen. På en annen server, på en død kropp som jeg drepte en fyr på. I kaldt blod, eller? Selvforsvar. Kalt blod. Nei, to... Du, han sto bare i ro der med våpen, og drakk. Og drakk. Hva faen husker du han som gikk helt amok på oss da, når vi skulle... Han hadde helt mulig, jeg måtte jo ta det. Jeg fant en våtrum på... Du sa han hadde drept meg før. Kommer dere å ta den her? Ja, ja, ingen som skal ha den. Ja, du slår meg ikke da, da slår jeg deg. Nei, jeg rakk fingre, jeg bare. Det er en måte. Det er like ille det også. Ok, en zombie innkommende. Skyten. Hvis jeg bare kunne fått fram noe. Marius, pass på bak deg. Ja, ja, ja. Jeg får ikke dratt fram våpen, jeg. Ok, jeg legger. Jeg fant... Hei! Jeg fant buttstock. Ok, jeg legger ut det. Hvem av dere fant det her fine sniper-rifflet? Fant du sniper?
Forresten, hadde du snipersiktet i sted? Jeg fant snokk til riffla di, men... Da så vent litt, da. Hva som skjer? Benjamin legger ut. Dere... Er det en annen spiller her, eller? Ja, jeg skal prøve å drepe han. Han hadde en riffla. Ok, jeg tror serveren er lagget, ass. Er du seriøst en annen fyr her? Han spawnet akkurat bak han, Funny Bunny. Ok, jeg er litt frika ut her nå.